Torkil, da kan du sette i gang. Da skal jeg sette i gang. Takk for det. Nå skal jeg dele denne her. Ser du den? Da er alt fint, ja. Ja. Er vi ferdig med nå nullvisjonen? Det er jo litt sånn catchy titel som Hanne kom opp med, og det er jo morsomt det, fordi at som hun sa, så er det jo positive utviklingstrekk som vi ser. Det som er utgangspunktet her, er denne rapporten her, som heter Risiko i veitrafikken 2017-18. Og den kommer nå fra, den blir faktisk trykket i papir også. Dette er litt sånn tradisjoner rundt dette her. Og dette er, jeg tror det er nummer 80 i rekka av sånne oppdateringer av risikotall for trafikken i Norge. Den første, den var da i 1988, som du ser her til venstre. Så det har jo skjedd mye, både layoutmessig og i trafikken på disse årene her da. Så jeg skal presentere noen hovedresultater av det vi ser nå, og trekke noen linjer tilbake i tid, så vi ser litt hvilken utvikling vi har hatt over tid da. Men først så skal jeg si litt, hva er risiko? For mange av dere så er det ganske på en måte opplagt, eller det har en klar formening om hva det er, og men det er ulike måter man måler det på, eller prøver å på en måte kvantifisere risiko på. Men grovt sagt så er det, i trafikken, i veitrafikken, så snakker vi om risiko som et mål på ulykkeshyppighet eller ulykkesannsynlighet, hvor vi har et eller annet mål på ulykker over brøkstrekken, og det kan være ulykker, skader, antall drepte og så videre. Og så har vi et mål på trafikkmengde under brøkstrekken. Og i stedet for bare å se på ulykker og hvordan de utvikler seg, så bruker vi risiko fordi det er velegnet til å si noe om forskjellen mellom grupper eller mellom områder og sånne ting. Hvis vi bare hadde for eksempel sammenlignet hvor mange som dør i sykkelulykker i Danmark og Norge, så vet vi at i Danmark så dør det kanskje 5-6 ganger flere. Det betyr naturligvis ikke at det er 5-6 ganger farligere å være syklist i Danmark. Kanskje snarere tvert imot. Ja, så vi må ta hensyn til trafikkmengden for å kunne sammenligne sånne størrelser. Når vi har gjort det i denne rapporten her, så har vi brukt veldig mye de samme datakildene som vi har brukt før. Altså, vi har ulykkestall fra veitrafikken, og det er tall fra Statistisk sentralbyrå, som er da politiregistrert ulykker. Og så har vi ulykkestall, vi har litt tall fra det som heter Trastregisteret, som er forsikringsbelagte skader til som dette registret er administreres av Finans Norge. Og så har vi også noen tall nå fra sykehussektoren, og først og fremst Oslo Legevakt, men også Norsk Pasientregister. Så det er litt ulike ulykkestall, og så er det litt ulike trafikktall også. Det er tall fra RVU, det står altså da for reisevaneundersøkelsene. Og så har vi en egen publikasjon som heter Transportytelser på Tøyer, som vi også bruker til å få et bilde av transport og trafikkmengden i Norge. Og når man snakker om risiko i trafikken, så er det veldig mange forskjellige risikomål som man bruker, så det kan være litt sånn forvirrende noen ganger å være klar over hva man snakker om. Men det kan være litt viktig, for at ulike risikomål viser ofte litt ulike bilder av virkeligheten. Så vi har liksom risiko for å bli drept, og så har vi risiko for å bli drept eller hardt skadd. Dette å redusere antall drepte eller hardt skadde, det er et mål i trafikksikkerhetsarbeidet, så det er et viktig risikotall. Og så har vi risiko for å bli drept eller skadd, det er et mer sånn tradisjonelt risikomål som vi har brukt i lang tid. Og så har vi risiko for å bli innblandet i ulykker med personskade eller materiellskade. Og dette med innblanding er noe annet enn selv å bli skadet, ikke sant? Man kan jo da være fører av et kjøretøy, og så kan man skade andre, og det er det som fanges opp i dette her, selv om man da ikke selv blir skadet. Jeg skal si kort litt om reisevaneundersøkelsen, som er på en måte utgangspunktet
etter at vi begynte å gjøre disse risikoberegningene. Og vi har gjort da risikoberegninger akkurat de samme periodene rett etter disse reisevaneundersøkelsene ble gjennomført. Og den siste er jo nå vært gjennomført kontinuerlig mer eller mindre da, fra 2016. Og i disse så er det da et landsrepresentativt utvalg av folk som 13 år og eldre, som svarer om sine reiser hver dag gjennom et helt år. Og da får vi ganske mange svar. I 2013-2014 så var det 60.000 intervjuer cirka, i 2018 cirka 40.000 intervjuer. Så det gir et godt bilde og en mulighet til å si noe om totale omfanget av reiser, og også fordelt på ulike undergrupper av trafikanter, kjønn og aldersgrupper og så videre. Det er en veldig viktig kilde for å få vite, for å få kunnskap om trafikkomfanget og transportmengden i Norge. I tillegg så har vi da det jeg nevnte, transportytelse i Norge. Det er en statistikk som gis ut hvert år, og som viser, det er mer på en måte en opptelling av basert på mulig forskjellig statistikk over hvor mye transport som foregår. Det er Eivind Farstad som dere ser her, som har vært primusmotor for dette her de senere årene, så dette er en veldig viktig publikasjon som også gir et viktig bilde av transport og trafikkomfang og utvikling. Så det var litt i bakgrunnen der, og så skal jeg si nå litt grann om bare først litt om skadesituasjonen i Norge. Og da skal jeg vise dere denne her først, og dette er altså en oversikt over hvor mange som dør i trafikken i Norge over tid, fra 2000, som dere ser helt til venstre der, den søylen, og fram til og med 2019. Og her kan dere se at disse tallene har gått jevnt og trutt nedover. Og så er det også fordelt på type trafikant. Hvis du ser helt til venstre der, så ser dere tallene for 2000. Det er nesten 350 stykker i alt. Og dere ser også at det er kanskje da, hvis vi slår sammen de røde og blå bitene der, så ser vi at det er ca. 225 bilførere og bilpassasjerer. Så for 20 år siden så var altså da bilførere og bilpassasjerer en større andel av de som ble drept i trafikken enn det vi ser nå. Og så ser vi også at det har gått ned hele veien fra og ganske jevnt og trutt med litt sånn tilfeldig variasjon i dette her. Og nå er tallet 108 i 2019, det samme som i 2018, og kanskje man kommer inn i 100 i år, men det er litt usikkert nå. Det har vært noen stygge ulykker i det siste. Men uansett så ligger vi veldig lavt. Hvis vi sammenligner med resten av verden, så ligger vi altså best av alle i Europa, og det betyr høyt sannsynlig at vi er best av alle i hele verden. Så dette er da drepte per million innbyggere, og det, her bruker man innbyggere som det vi kaller eksponeringstall, eller trafikkindikasjon, da, fordi man ikke har gode trafikktall som er sammenligbare for alle disse landene. Men uansett så er det et godt mål, og vi er absolutt best nå. Og tidligere så lå vi litt bak Sverige, til dels bak Storbritannia og sånn, men nå er vi altså da ganske langt foran. Utviklingen over tid, den har vært gunstig, men det er veldig forskjellig hva vi ser på av skadetallene. Og dette her er en litt sånn komplisert figur. Her ser dere, søylen her er antall ulykker. Det er de blågrønne, eller hvilken farge det er. Og så er det de røde, det er drepte eller skadde. Og så er det to kurver her, så over drepte og drepte eller hardt skadde. Så dette er på en måte en veldig sånn kondensert figur over utviklingen. Og det er helt tilbake til 1980. Men det som er ganske interessant er at hvis vi ser på ulykkestallene og drept og skadde, så ser vi at de ligger ganske jevnt fra 1980 og helt fram til sånn 2007. Sånn rundt 12.000 drept eller skadde i året. Og sånn litt i overkant av 8.000 ulykker. Og så raser det nedover etter 2007. Og drepte
er vanskelig å se utviklingen godt for drepte, men den går gradvis nedover, og det samme gjelder også drepte eller hardt skadet. Så de mest alvorlige ulykkene har på en måte tidligere hatt en gunstig utvikling. Så i 2007 så skjer det et eller annet, og det var også da samtidig med finanskrisen, så det, og vi vet at økonomiske konjunkturer har en god del å si for trafikkulykkenes utvikling og omfang. Men dette altså da bare ulykkene, og hvis vi ser på risikotallene, så viser de en nedgang over hele veien, for at trafikken har økt i denne perioden, så da betyr jo det at risikoen blir redusert når ulykketallene også har vært ganske stabile. Men vi ser altså her risiko for ulykker, den grønne, skade og drepte, den lite grønne, og drepte, den oransje. At alle går nedover, men at det varierer ganske mye, eller varierer noe hvor bratte disse kurvene er. Nå skal jeg vise dere hvordan dette fordeler seg på trafikantgrupper, og denne figuren her, den viser søyler for risikoen for å omkomme for ulike trafikanter i ulike år. Det er bilførere, bilpassasjerer, fotgjengere, syklister, førerpassasjerer på moped, på lett MC og på tung MC. Og disse går helt tilbake til 1985, basert på den første reisevaneundersøkelsen, som er da de mørkeblå søylene til venstre i på hver kategori her. Så, og når vi putter alle sammen i en figur på denne måten her, så blir tallene for bilfører og bilpassasjerer veldig små, fordi at risikoen deres er da veldig liten sammenlignet med de andre gruppene. Det som kanskje er påfallende her, altså det er to kanskje veldig slående trekk. Det ene er at risikoen har gått ned for alle grupper. Det andre er at det har vært en voldsom høyere risikotall for særlig tung MC tidligere på midt på 80-tallet. Den voldsomme risikoen som var da, den var også til dels for lett MC og moped. Det hadde veldig mye å gjøre med jeg vet ikke hvor gamle lytterne her er, men vi som har levd en stund, vi husker jappetida, midt på 80-tallet. Og den ga veldig sterkt utslag i trafikken. Og det som skjedde var at det var veldig lett, dette var liberalisering av kredittmarkedet i Norge med Høyre-regjeringen fra 1983. Og da ble det plutselig veldig enkelt å få lån for alle mulige grupper, og ungdom fikk lån til å kjøpe seg kjøretøy, og samtidig så kom det veldig mange som veldig raske motorsykler og biler på markedet. Som et GTI-modell for eksempel og sånne ting. Og dette her førte til en voldsom økning i ulykkestallene, og særlig for tung MC. Og det som også er veldig viktig her er at det tung MC, det var altså da veldig typisk et ungdomskjøretøy på 80-tallet. Gjennomsnittsalderen her var kanskje 25 år, men nå så er vel gjennomsnittet kanskje 50 år eller 50 år. Så det er også en veldig viktig grunn til at denne risikoen er så redusert. Vi ser det samme bildet hvis vi ser på drept eller hardt skadde. Så jeg tenkte nå skal jeg se litt nærmere på de enkelte trafikantgruppene og hvordan utviklingen har vært for disse. Vi ser for eksempel blant bilførere så har det gått ned, men vi kan basert på reisemanddataene så kan vi se litt nærmere på hvilke grupper av bilførere som hva slags utvikling de har hatt. Og da ser vi først på dette med skaderisiko, drepte eller skadde per million personkilometer. Og så har vi fordelt det over aldersgrupper. Så dere ser det i bånden her. Dette er 18-24, 25-34 og så videre oppover. Og så har vi et risikomål oppover på y-aksen her. Og så har vi ulike år. Så hvis vi begynner da i 2001 så det slik ut. Da var risikoen absolutt høyest for unge førere, 18-24 år. Og så var det en kraftig reduksjon til det ble 25-34 og så videre nedover. Og deretter så ligger det lavt blant middelaldrende bilførere, og så øker det igjen blant de eldste.
Dette en sånn U-kurve over alder som man finner veldig ofte i nesten alle land, og vi finner den nesten hele tiden, eller alle perioder. Men det som interessant her at denne U-kurven, den endrer seg over tid. I 2005 så ser vi det veldig likt ut, frem til de eldste da, har plutselig en god del lavere risiko. Og frem til 2009-10 så ser vi igjen en reduksjon. Da det kanskje særlig de yngste som redusert. I 2013-14 så det igjen en kraftig reduksjon i risiko. Og det siste tallet nå den svarteste kurven i bånd. Og der ser vi at det altså enda mer reduksjon blant de unge. Blant de eldre bilførerne så ser det ut som det en liten økning, men der det litt usikre tall når det gjelder reisemanndataene. Så vi skal være litt forsiktig med å få til det veldig situasjonelt, men det ikke noen sånne voldsomt store forskjeller der. Men det igjen altså 18-24 år som da har fått en voldsom reduksjon i risiko over disse årene her. Hvis vi ser på menn og kvinner så, og alder, så det slik ut i 2013-14. Dette risiko for å bli drept eller skadet. Hadde vi bare sett på kjønnsfordelingen på risiko for å bli drept, så hadde mennene hatt høyere risiko enn kvinner. Men her ser vi også denne tendensen til en U over alder. Og så ser vi dette 2013-14, altså forrige gang vi gjorde dette her, og hvis vi ser nå i 2017-18, så ser vi slik ut, da det også en U, men nå den U-en på en måte skjev utover til høyre, med andre ord, nå det faktisk ikke høyere risiko blant ungdom enn det det blant eldre. Så dette egentlig ganske oppsiktsvekkende, for det på en måte, jeg tror det første gang noen har kunnet det, at de ungdommene har såpass, vi har høyere risiko, men den likevel mye, mye mer lik de andre enn det man vanligvis finner. Da. Og hvis vi ser på bilpassasjerene og ser på de samme risikokurvene her, så da har vi også noen barn med i noen av disse periodene har det vært mulig å gjøre de beregningene til barn. Hvis vi ser 2001, så gjenspeiler på en måte den toppen der, den gjenspeiler jo den høye risikoen som unge bilførere hadde i 2001. Så det som et viktig poeng her at unge bilpassasjerer, de sitter i veldig stor grad på med unge bilførere. Så risikoen til unge bilførere, den smitter på en måte over på unge bilpassasjerer. Så derfor så dette et veldig sånn naturlig funn at vi finner den samme tendensen her. Og så finner vi også den samme tendensen når det gjelder utviklingen over tid. Og veldig interessant, nå, siste måling, så det altså da ingen høyere risiko blant ungdom enn det det blant andre grupper som bilpasser seg. Så det har skjedd en voldsom forbedring i risikoen deres også. De gjør tilsvarende for fotgjengere. Og der har vi også en sånn U-kurve, men den typisk litt annerledes for fotgjengere enn den for de som kjører bil, og høyere blant de gamle. Dette 2001, 2005, 2009-10, 2013-14 og 2017-18. Så her går det også rett vei, selv om det går kanskje ikke like store endringer, så det en ganske voldsom reduksjon blant de eldste, men også blant barn og ungdom. Og så endelig syklistene, der det litt mer hummer og kanarie når det gjelder utviklingen, fordi der har det tradisjonelt vært litt mer utfordrende å få gode tall på eksponeringen, så det litt større tilfellige variasjoner i disse tallene her. Og det gjenspeiler seg i disse kurvene som ikke like logiske på en måte. Som du ser her, så hopper det litt opp og ned. Men hvis man ser på trenden over tid, også her, så er den gunstig. Så det ser veldig positivt ut, også for syklister. Men her det da veldig viktig å på en måte helle litt alt vann i blodet, eller hva den heter.
Fordi når det gjelder syklister så det en veldig stor underrapportering av skadetallene. Og det nevnte jeg vel innledningsvis kanskje, at de offisielle tallene, det tall som hentet fra politiets registreringer av trafikkulykker med personskade. Og politiet registrerer veldig mange skader, men det som nesten aldri blir registrert for politiet, det enulykker blant syklister. Det en trafikkulykke, fordi det kjøretøy involvert. Så i prinsippet skal det også inngå i statistikken, men det gjør det ikke i veldig stor grad, sånn at der det et veldig stort frafall, eller en stor underrapportering. Så hvis vi nå, men her har vi da denne gangen brukt tall fra Norsk pasientregister, og det slik at skader etter ulykker skal registreres ved sykehus. Og det gjøres i en stor del, men det ikke forstendig. Men likevel, hvis vi bruker de tallene og sammenligner med offisielle SSD-tall, så det et ganske slående mønster i hvor mange som blir skadet med de forskjellige transportmidlene. Dette det som SSB, da, basert på politirapporterte data, politirapporterte ulykker, finner av skadde i 2018, ca. 3000 bilister, 433 på motorsykkel og så videre. Og så det vi finner, hvis vi går til Norsk pasientregister, så det faktisk ganske forskjellig for noen grupper. Og det som helt påfallende at det for syklistene, vi ser at det ekstremt mange flere skadde syklister ifølge NTR, altså pasientregister, enn det ifølge syklister. Så det viktig å huske på når vi ser på utviklingen i offisielle tall, at her det underrapportering, og tallene på sykkel spesielt utsatt for sånne skjører. Ok, men bortsett fra dette så jo bildet veldig positivt, og vi har hatt en veldig kraftig reduksjon i risiko for veldig mange grupper. Og jeg skal prøve å si til slutt litt om hva slags mekanismer som ligger bak. Og hvorfor vi har fått en risikoreduksjon på norske veier. Og det første og en veldig, veldig viktig faktor her at Statens vegvesen jobber kontinuerlig med å utbedre veinettet, bygge det sikrere. Sånn som her ser vi et bilde av en fysisk midtdeler. Sånne tiltak, det skjer hele tiden, og det bygges sikre og sikre veier, og dette får konsekvenser for skadetallene. Man så det for eksempel i Vestfold, da den nye E18 ble bygget gjennom Vestfold, så gikk skadetallene mye mer ned i Vestfold enn det gjorde andre fylker. Så det et veldig viktig arbeid, og det som også veldig viktig at man bruker på en måte kunnskapen fra norsk og internasjonal forskning om hva som virker av tiltakene, når man iverksetter de ulike tingene. Så det veldig viktig. I tillegg så det slik at vi har fått mye sikrere biler. Vi har sikkert hørt om Euro NCAP, som et sånt testsystem i EU, som tester hvor sikre nye biler med slike kollisjonstester som dere ser, og så får man da en score eller stjerner avhengig av hvor sikker bilen Dette har blitt et fryktelig viktig markedsføringsmoment for bilfabrikantene. Dette startet i 1997 og har gjort at bilene har blitt ekstremt mye sikre. Så veldig mye av den veldig gunstige risikoreduksjonen vi ser blant bilistene skyldes dette her. Og så har vi sett at ungdommene har blitt mye sikrere. Og jeg skal bare illustrere et poeng her, fordi at noe av det vi ser et område hvor det har skjedd en stor endring, det ulykker om natten i helgene. Dette har vært et stort problem med veldig høy risiko og mange alvorlige ulykker tidligere. I 2010 så var det 103 unge bilførere som var innblandet i personskadeulykker i natt til søndag.
I 2014 så var det 56, og I 2018 så var det 29. Så det en voldsom reduksjon I dette her. Og dette skyldes sikkert mange forskjellige forhold, men en ting som min unge kollega Katrine Karlsen trodde var at muligens så skyldes det mye av dette her at ungdom nå avtaler på sosiale medier om hvem som skal kjøre til og fra fest og til og fra andre arrangementer I natten, sånn at man får mindre promillekjøring. Men vi ser også at ungdoms holdninger på en måte blitt mye bedre over tid. Altså de har blitt på en måte litt skikkeligere. Og her noen rånerungdom som organiserer seg vil ha griser. Dette et utslag fra NRK bare forgår. Og dette har vi også sett over tid. Det mange indikasjoner på at ungdom blitt mer ansvarlig og opptatt av sikkerhet. Og så det slik at vi har også hatt innført prikkbelastningsordningen. Altså, man får prikker I førekortet når man blir tatt for å gjøre ulovlige ting. Og for ungdom så ble dette skjerpet med dobling av prikker for forseelser for 2011. Og min gode kollega Frede Sagberg og noen kolleger de har evaluert den ordningen og funnet en veldig klar effekt av prikkbelastningsordningen. Altså det man ser her at folk skjerper seg når de nærmer seg det taket på hvor mange prikker de kan ha før de mister lappen. Så dette sannsynligvis også en veldig, veldig viktig effekt. Og så nevnte jeg dette her med motorsyklistene. Altså over lang tid så har risikoen for de på tunge hjemsel gått veldig ned. Og jeg nevnte jo at aldersfordelingen har mye å si. At disse, som du ser på bildet, de ikke noen ungdommer lenger, men og det mer ansvarlig og sikkerhetsorientert. Men I tillegg så har det vært jobbet veldig mye med sikkerhet innenfor motorsykkelunionen, sånn som I norsk motorsykkelunionen, som dette bildet tatt. Så, da skal jeg ta det tilbake til titlen. Vi ferdig med å nå nullvisjonen? Ja, for noen grupper, barn, for eksempel I bil, det nesten ingen barn som omkommer I bilpassasjerer. Det vel ingen barn som omkommer I bilpassasjerer. Det også veldig få ungdom som omkommer som fotgjengere, for eksempel. Så for noen grupper så ser det ut som de faktisk I ferd med å realisere at ingen skal dø. Og det jo sikre veier, sikre biler, sikre trafikanter, som jeg har vært inne på, som på en måte viktig, eller peker I den retning, så har vi fått en bedre sikkerhetskultur på norske veier og norsk trafikk. Og det mange forskjellige undersøkelser som viser. Så det mange positive trender og tendenser, men vi ikke helt I mål, og det en del utfordringer. Og det gjelder sånn som dette møtelykken med tunge kjøretøy, det et stort problem på norske veier, relativt sett, fordi vi har mye tofeltsveier uten fysisk midtskille, og hvis man der kommer over I motsatt kjørefelt og treffer et tungt kjøretøy, så utgangen ofte veldig alvorlig. Så dette en ulykkestype som det fremdeles mange som, relativt mange som omkommer I. Og så det også en del litt sånne rare ulykker som knytter seg til at vi har en del tunge kjøretøy på områder som egentlig for myke trafikanter. Altså det kan være anleggsmaskiner som driver og gjør likehold på gang- og sykkelveier og sånne ting. Måking, snørydding. Og vi har sett at det en del av de dødsulykkene I Norge, det nettopp denne typen. At det sånn miks av tunge kjøretøy og mikstraktanter på områder uten god overskjøring. Så det også en utfordring. Og så var det dette med sykkelskadene, da, hvor vi har alt for dårlig registrering, og der det skjer, og der det, ifølge pasientregister, så det da en økende tendens med sykkelskader, og vi ser også det med elsparkesykler, så dette også et område hvor på en måte utviklingen kanskje ikke går I riktig retning. Så med det så sier jeg takk for oppmerksomheten.
Tusen takk, Torkild. Det var veldig interessant. Jeg skal gi ordet til et par som har meldt seg her.